si. Ja, men det skjer jo ingenting her. Nei, men det er ikke noe glippe her. Brekkjernet bare slipper taket. Ah, du gjør det ikke riktig. Jeg gjør det riktig. Det er en glippe ved siden der. Stikk jernet inn og bend. Åh, var det det jeg skulle? Jeg trodde jeg skulle bruke som tryllestav, jeg skjønner du. Nei, men stikk den inn og da, like ved låsen der. Hvis ikke du slutter å snakke nå, så skal jeg fortelle deg akkurat hvor du skal stikke denne her. Nei, flytt deg litt til siden da. Jeg kommer opp. Nei, det er ikke plass til oss begge to her oppe. Nei, det er ikke plass til oss begge to her. Sånn, ja. Se. Vi faller. Ja, vi faller ikke. Hold deg fast nå, da. Sånn. Takk. Men det her går ikke. Nei, ikke med den innstillingen. Nå skal vi se. Du må jobbe litt fortere da. Jeg jobber så fort jeg kan. De vaskefolkene kan komme her når som helst, ikke sant? Her har ikke vært vasket på evighet. Bare fyll opp sekken nå. Ingenting kan gå galt. Vi må hoppe ned. Vet du hvor mange meter det er ned der? Ja, men vi har ikke noen valg. Vi kan bli tatt. Neida, vi trenger ikke noe tau. Hvis du hadde vært så sikker på at vi trengte det tauet, så kunne vel du tatt det med? Det var fordi du påstod at vi hadde en sikker plan. Ja, men vi har det. Dette her er bare et lite avvik. Dette her er grunnen til at de alltid har med tau på film! Shhh!